25 år etter at Norge lanserte begrepet bærekraftig utvikling, investerer vi i Norge, eller mest, i olje, gass og fast eiendom. I 2020 investerte vi 180 milliarder i olje, 26 milliarder i fastlandsindustrien og bare 3 milliarder i treforedling. Investeringen i olje og gass er 60 ganger det vi investerer i tre. Mens vi i Norge snakker om det grønne skiftet, så investerer svensk og finsk industri i nye bedrifter og grønne arbeidsplasser. Norsk næringsliv trenger en industripolitikk som gir nye jobber i industrien, og en næringspolitikk for små og mellomstore bedrifter med ideer og ambisjoner. Finanspolitikken må stimulere til grønne investeringer og norske industriarbeidsplasser, og vi må få en statlig investeringspolitikk som løfter biobasert næringsliv. Investorer på Oslo Børs ser på grønne investeringsmuligheter, men det er ikke nok. Rammebetingelser må bidra til at investeringer flyttes fra bygårder, kontorbygg og hytter til bedrifter og arbeidsplasser. Vi trenger lokale banker sammen med et større statlig engasjement for å dele risikoen med bedriften. Mange små og mellomstore bedrifter med grønne investeringsprosjekter opplever at fylka har for små rammer. Kapital fra finansmarkedet blir for dyrt, og regjeringen er mer opptatt av milliarder enn av millioner. Derfor stopper mange prosjekter som faktisk ville kunne ha kuttet enorme mengder utslipp og skapt nye arbeidsplasser. De blir for små for eksterne kapitalmiljøer og for store for lokale banker som selv ikke kan ta denne risikoen. Derfor vil vi ha et statlig grønt investeringsselskap. Vi vil styrke fylkeskommunens rolle, og vi må bruke handlingsrommet i EØS-avtalen for et aktivt norsk næringsliv. Etter 25 år definerer vi innholdet i bærekraftig utvikling, mer handling, offensiv politikk og en ny regjering. Takk.